Nå skal vi starte med at jeg nå er... Vet du hva, jeg var den dårligste på å snakke på kamera. Jeg har akkurat vært i LA og reiste rett til Stockholm i dag tidlig for å være med for Dua Lipa, som er en av mine store forbilder og favorittartister akkurat nå. Det gjør det jo litt ekstra fett. Og så er jeg veldig spent. Vi skal snart ha en lydprøve, og jeg tror det blir dritbra. Men hvor skal vi stå? Vi må stå på gulvet foran da. Og sånn der må vi få oss. One day. Vi må starte her foran de.